kniv her. Jeg får ikke lov at du bytter din kniv rett etter å ha skjøt. Det er banes. Det er bare bra hvis du er god. Oh god, Facebook, why are you so canty? Han har jævlig mye med flaks. Han har jævlig mye med fliks. Jævlig mye, liksom. Hva kan du lurte på hvorfor vi ikke inviterer? Hallo. Hva synes fag? Åja, oh, yeah. Det altså så jeg kan ta at han vann meg. Faen. Let's do AA, liksom. Hvorfor kjøper du da våpen? Jeg er dum. Nå må jeg bare kjøpe meg fullt sett. La oss gå AA med dit, med hagla di sånn. Trymt, må du gå først. Må jeg gå først? Jeg hagla veldig sterkt inne i apartments. Det er sånn, ass. Men hører ikke han andre duden på hvor vi skal, eller bare tar han dummer ut på det hele? Han er sikkert bare mute, da. Jeg har kjøpt meg Tech 9, jeg. Techers. Jeg har hit dem bort til Techers. Techers. Åh, Henrik, hold inn i shift, hold inn i shift. Åh! Så du en dude? Ja. Henrik, hold inn i shift! Du... Ok, nå vet jeg at vi er. Det er en der oppe, det er en der oppe. Jeg spiller, hva tror du? Hæ? Jeg skal... Ok, hva faen holder du shift? Hva gjør det? Da går du stille. Da hadde de ikke hørt oss gå gjennom apartments. Ok, there's a lot of weird shit in this game. Det jeg anbefaler er altså crouch når du skyter det, så får du incredible... Det har jeg forstått. Team noobs. Team noobs, am I right? Fuck! Nå er vi på maten. Nei! Briska, bruska, braska, briska! Bruski, duski! Kurva! Oh wow, se på pingen min. That's Polish. Kurva's Polish, dude. Ja, men de sier også kurva. I CS er kurva et... Internasjonalt. Internasjonalt, for faen. Jeg kaster nade! Det er en type bort. Nei, det er fyr hore. Hva faen? Han tålte veldig mye. Han traff meg med OT Takers. Bak deg, Anders! Det er en type bak på. Åh! Og det kommer igjen, sånn fra... Litt til høyre for deg, Åtrym. Ah, helvete. Han går jo i eko uten oss. Run! Han er min. Altså, han klager... Altså, det er litt fælt å klage deg til å syke hva du gjør. Come on! Han kunne drept den. Kunne lett å ta den der. Faen, man. Det var ikke noe han skulle ha sagt, egentlig. Wow. You're not listening. Det er sant. Typ Jim, han er ikke topp nå. Hvor går vi, Anders? Har jeg bo- og... Let's go, baby! Oh, wow! Sweet, dude. Det er et folk rett bak min. Jeg kaster en flash, jeg kaster en flash, snu dere! La meg ta- jeg kan ta dem. Det er en sniper rett bak min. Åh, du må dekk bak, Ola, dekk bak, det er en bak. Hva var det jeg for noe? Åh, jeg tok 91 damage på han. Hva? Hæ? Hva gjorde han andre på laget vår, så? Hvem vet? Når du kan.
Hvorfor er pingen min så utrolig? Cause you're amazing! Ah, ja. Briska, bruska, braska. Hey guys! Siden han snakker på skriver disse, skal vi begynne å skrive på norsk? Kanskje. Jeg smoker dette her, jeg må smoker. Det er bare flasje. Trim takes no prisoners, sier jeg bare. Åh, faen for meg. Arbeidtid. Hva Trim, synes jeg? Trim med sin utrolig lag. Åh, enda bak, en bak Trim! Åh, fy faen, jeg dreper meg. Åh! Åh! Herregud! Wow. Du skal stå stille, Trim. Du, det er litt vanskelig når du har 500 ping. Det er faktum at jeg er på toppen av scoreboard, det blir sider ennå. And my CSGO crashed. Oh, really? Jo, det. Yeah. All tabba, du? Maybe, maybe not. Go fuck yourself. The fuck er det han gjør? Hvorfor joint så bra? Han vil ha mer penger. Jeg sverger hvis han hadde dødd der. Ja, hvis... Han så han ikke. Han så han ikke. Brr. Du burde egentlig ikke klart når vi døde nye før. Ja, ja, men han forstår ikke norsk, så... Tror jeg. Håper jeg. Hvis du har du lyst... You want some? Jævla taper! Hvem er det som tar bomba? Ola, ta bomba. Levla taper, mener du vel? Klar. Hold kjeft, Anders. Levla. Levla taper. Hei! La meg gå først, Ola. Jeg hagle. Jeg hagle. Jeg jobber. Jeg også hagle. Men jeg har en XM, Ola. Jeg har sword of shotgun. Han tenner en syker i ballen. Wrecked. Sånn, eller? Ja, men vi bare tar litt på den hele tiden. Just got served. Shit, det var rett for headshot, altså. Du traff. Ninja, plantet, Ola. Jeg vet liksom ikke. Hva planten? Det er planter! Jeg kan ta den. Helvete! Hæ? Wow. Så du det? Ja. Wow. Rekt. Det er bare en igjen, det er klarvitt, Fenrik. Bare... Yeah, I totally helped that, man. Jeg liker det. Frost syke, ja. Da står du på der borte, så se på her. Ok. Hvorfor har du lyst til å kikke på Empire? Hvordan så AFK? Åh, jeg må bare se. Nei, jeg må ikke det. Jeg må til fjerte. LOL. Saver, ja. Erik, du burde løpe vekk. Åh, nei, bare denne. Åh, du tok den da. Bra det. Jo, nei! Åh, Henrik døde rett før. Is it really that big? Jeg ble en vei. Ja, hvis du løper vekk og saver, så... Det går til igjennom vegger og alt. Never underestimate... Never underestimate the power of the bomb. Ja, det var en bot nå. Dang. Da kan enkle han en Mr. Grey bare, åh, jeg skal leve to ganger det. Og få out the headshot. Så går det, Ola. Jeg går, men jeg gikk litt på tøra. Det er en type på balkongen, det er en type på balkongen. FYI. Er ikke der nå? There is none of dead. Bra, Trym. Siden vi har Trym, så take no prisoners. Åh, for fuck's sake. Jeg så en høne her. Take no prisoners. Take. And remember, no Russian. Jeg kaster en flash! Åh, det kommer igjen, sånn... Mehehehe! Jeg kommer til å protekte, jeg protekter deg. Vi er for gode på dette. Åh, det er sniper fra først, det... Åh, det var Greg, og det var det auto-headshot, bruker den aimbot, eller? Yeah! Yeah! Rick! The fact that I'm at the top of... You know, the fact that I'm at the top of the scoreboard with this ping, you know...
You should really be, you know, disappointed in yourself, player. Throw flip player. I don't even know. Jeg vet hva, jeg hadde 3.80 i sted, nå jeg på 8.8. Hey. One second! Hey, he's up, players! Amazing CS strats. Hey. Pang, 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 pang. Hey, oh, hey, hey. Rick! To liv, Ola. Wow! Oh! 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 Ok, jeg hopper ut det. Det er jævlig bra. Og Ola, løp, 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 det er klart! Klart, klart, klart! Ah, der er ned, den personen der rett der nede, han hadde slått ikke noe klart for meg. Han gikk inn, han gikk inn, han gikk inn. Nydelig, nydelig, Henrik. Hva? Det er en rett utenfor, Henrik. Det er to rett utenfor! Henrik! Chuxene, take no prisoners, sier jeg bare. Fy faen! Rick! Øy, seriøst, igjen, jeg tømte et helt fuckings magasin. Vet du hva, jeg nok ikke var ordentlig urettferdig til å slippe en G3. Det kom. A! Hey. Hva sa du? Og, ja, men jeg har gitt frem om at jeg skal stå på, jeg skal være support, ja. Hvem er det som har tatt bomba? Ja, jeg tror jeg. Lilla. Ok, Henrik, A! I'm on my way. Bæring. Big double. Åh, faen, den kastet frag, den kastet frag! Jeg har lyst til å gå først, den har shotgun. Wow! Okay. Og de holder avstanden sin, de har lært. Haha! Nei! Nei! A, seriøst, når jeg dør, jeg blir så skuffet med meg selv. Åh, Ola, denne var løkken. Det var ikke løkken jeg visste på der, jo. Jeg går opp en til bomba. Det spiller jeg. Han prøvde å flashe meg. Ah, jeg så han, men jeg skal bare 42. Det spiller jeg overraskende bra med høy ping. Det er noe jeg faktisk kan spille når jeg legger ut. Det var ikke akkurat våpen til å bruke der. Nei, han bare gjemte det. Og se på den der grey, ja. 26-7. Okay. I didn't even alt have now and the game fucking crashed. Oh god, CS stopping. Hva? Trim. Wow. Bot. Where are we going, player rage? Hey. Jeg går ei. Jeg skal prøve. Jeg har lyst til å prøve å avlede den, ok? Wow, he's in her. Jeg så da flammen kom, og så hoppet jeg fra flammen. Aaaaaah! Flashbang! Hello, mother... Å, fy faen, han så jo egentlig. Åh, hva? Han drept meg på den range med en shotgun. Han stod liksom 20.000 meter fra meg, men alle er det... Alle er det... Alle er det... Han skjøter nesten, Anders. Ja, men han klarte ikke å gjøre noe. Erik, by the way, jeg elsker profilbildet. Thanks, man. Nei, faen da. Hvorfor plantet han der av alle steder? Ja, det er det jeg også tenkte på i starten. Han driver klage på at vi er nuk, og så gjør vi det mye bedre. Det virker som A er det en som funker. Pluss, jeg vet ikke is. Det er det jeg hater med CS, vi møter bare russere. Oh god, the lag is back. Roski! Roski, broski! Sånn der... Charlie, what is your comeback to this? Roski! La meg gå først, ja. La meg gå først. Nei, Ola, jeg er Thomas. Ok, greit, gå opp da. Jeg er først. Hva? Han ble ikke tatt opp fra... What? Gjør meg en jump! For da ble han ikke tatt opp flashen der, den var helt perfekt. Spray and pray! Hva er det russet spilleren gjør? Det er det jeg også lurer på, han bare... Jeg tar det så sakte, det er kjedelig. Men jeg bryr meg ikke helt om jeg taper. Jeg likte hva jeg gjorde, jeg. You gave up a life? Most likely. Skjønner ikke hvorfor den driver og prøver å ta skyllinger hele tiden.
Mange sier de blir større sjanser til å få knife. Åh, jump spot! Yeah, that's so legit, man. Okay, how is he able to walk up on this shit if you fall through and die? Det er hemmeligheten, ass. Gravitasjonskrefter. Oh, come on! For fuck's sake. Ninja! Ok, det var fortsatt litt kult. Og så kommer den musikken i bakgrunnen, 80 sekunder, ja. Yeah, it's over, man. Så kommer den fram, og så klarer den å drepe alle sammen. Really? Seriøst? Really? Ok, good try, then. On! Wow! Wow! Good half. Good half. Yeah, I'm with a noob team. Fucking noobs. But we are a noob team. Det svenska viking. Nå bruker jeg våpen. Vi er noob team. Nå bruker jeg våpen som har vært 50 kroner. Juhu, you're so cool, man. Skal jeg headshotte deg? You want jump? Ok, I'm going A. En av dere kom B, da. En av dere kom... Ok. En av dere kom A, pluss. Takk, Anders. Hvem er lilla? I'm purple, I'm gonna go... Ok, 2, 3... Ha, ok, fucking. Kick tuxen et legs. Nei. I am... the... best. The... Jeg så en type. Proving the point, sier jeg bare. Han insta-headshotte meg. Han kommer rett rundt hjørnet nå. They don't need my help. Åh, du tok en. Bra. Why is doubt in your voice? Skyld for at jeg tweet på deg. Han har fucking sagt det. Oi, vi vant! Woohoo! Jeg var den eneste viktig kills. Jeg var Anders. Jeg var egentlig selv, for ingen av markedet hvor jeg gikk. Faen, ass! Woo! Faen, ass! Woo! Kikker, ingen noob! Oh! Jeg fortsetter å gå B. Ruski. Anders, kan du gå B sammen med meg? Eller? Ja, men... Går ikke han igjen, du skal alltid løpe med knife, by the way. So weird! Hvorfor det? Just put the dick out your knife and suddenly you're quicker, that's kinda weird. Det ser jeg så godt, ikke ok. Har du aldri gjort det på 3000 meter, Henrik? Tatt med deg. Vi har tatt ut kniven, da. Nei, det er fordi vi løper ikke 3000 meter. Vi går. Var det typ der? Ja, jeg ser en på A. Jeg så en på A. Jeg hater disse tingene. Hvordan har du klart å komme rundt? Ja, det er det jeg også lurte på. Er den på B? Ja, de er på B, de gikk rundt. Ok, tid still, jeg må konse. Tim! Yeah, I'm dead. Michael Jackson. Ja, det er leik. Åh, shit, det er leik. Hva skjer med at han klarer Gjørting? Gjør det så bra. God desperate, dude. I'm sorry. Fikk jeg bli innvært? Åh, fuck. Nå kan du få en actual gun. Deagle, ladies and gentlemen. Let's do this. Jeg jo. Pew, pew! Kick me, please! No! Ja, nå går det 4B. Nå må jeg snu. Bestem dere for Guds skyld. Flash! Jeg insta-headshotte meg, hva faen? Ah! Bi. Han der, Mr. Grey, har 10 liv igjen. Det plager meg at han insta-headshotte meg med apen sin. Jeg liker også den. Eller kanskje vi bare skal kicke en sånn så vi får en ekstra spiller? Ja, sure. Ok, player. We shall grant your wish. You shall get kicked. Nei, bry deg.